For noen dager siden så kom det opp sånne her plakater på skolen. Og det som står der, det er sant. Du rana banken. Du er bankraner. Her. Og så sørger du for at Eddie ikke får sparken, ok? Reka, jeg finner på noe når dette er over. Bare du og Jonny. Vi er klar over at det er to damer sirklene rundt deg som fluer ut et fluepapir. Jeg har ikke tid til damer nå. Pappa kan miste jobben. Hvis du ikke redder Eddie nå, hvis ikke du tar ansvar og rydder opp i dette, så... Så kan dere være så vennlige og forlate huset, eller må jeg hente politiet? Ja! Altså... Nå? Er du gæren, eller? Nei, jeg fikk ikke sove, så hørte du meg til. Hit? Ja. Jeg bare gikk litt rundt, og så endte jeg opp her, da. Sov ikke du, eller? Jo da. Vekket jeg deg? Ja, det går fint, det. Jeg bare lurte... Kanskje vi... Ja. Nei, du først. Nei, da, du. Nei, hva var det du skulle si? Det var du som var først. Ok, ja. Jeg bare lurte på, kanskje du kunne finne på noe i dag? I dag? Ja, ettermiddag. Bare hvis du kan, altså. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg kan det. Når da? Nei, jeg vet ikke. Nå kan du. Jeg kan sikkert når du kan. Mette, hva er det som skjer? Det er ingenting. Vi ringes. Har du vært ute nå? Jeg fikk ikke sove. Stod opp 16:30. På en lørdag? Mm. Jeg tenkte kanskje vi kunne finne på noe i dag, ja. Vi må kunne gjøre noe selv om ikke Eddie er her. Kanskje vi skal ake? Når da? I ettermiddag. Da er jeg opptatt. Opptatt? Jeg har en avtale. Med Konrad? Var det ikke i dag Eddie skulle ta med elevene sine ut av hytta for å overnatte i snøhuler? I dag eller i morgen, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det er mange lærere som er som han. Jeg håper elevene skjønner hvor heldige de er. Pappa er heldig, han også. Mm? Som traff deg. Mener du det? Ja, når mamma er død, så. Nå ble jeg utrolig glad. Jeg skulle gjerne vært med Aka, altså. Det var bare... Jeg har den avtalen, så... Mm, ja. Ok, da. Var det ikke i dag dere skulle på kino? I dag? Ja. Du og Johanna. Jo. Fint at dere gjør noe sammen. Jeg skal bare spørre noen. Spør noen andre da. Noen som er her. Ikke tull da, du kan sove etterpå. Pia, kom igjen, plagånd. Før vi flytta hit, gikk det i hvert fall noen å sove i fred. Jeg bare lurte på med den kinoen. Er det greit for deg at vi tar det i morgen i stedet for? Morgen, hvorfor det? Jeg hadde sagt det til Reka alt. Reka? Skal hun være med? Jeg synes du kan være litt mer takknemlig mot henne. Jeg tror også at hun som ordnet med de der underskriftene for Eddie.
likevel kan vi ikke ta det i morgen. Sommerfilmen går sikkert da. Endelig har jeg fått meg noe å glede meg til. Jeg har jo bestilt billetter også. Han har lov å spørre, da. Ja, da. Og svaret er nei. En avtale er en avtale. Johanna, da. Hysj, da. Jeg sover! Du, Johnny, hvis du tåler å høre det, så setter jeg veldig pris på deg også. Ja, selv om dere krangler en del, så vet jeg at du er til å stole på når det først gjelder. Ja. Ha det bra, da. Ha det. Skjønner, det ble litt problemer. Jeg hadde egentlig lov til å gå på kino med Johanna, så glemte jeg det. Søren, da! Kunne jeg gått på snowboard i stedet for, da? Mm? Ja, Karina ringte og spurte om hun ville være med. Kan du ikke heller gå på kino med Johanna i morgen, da? Det er bare den jeg så synssykt stå. For i morgen kan ikke jeg. Da skal jeg trene. Ja, jeg skjønner. Er det bare deg og Johanna, eller? Reka skal du også være med. Men hvis du heller vil gå med dem, så... Tror du heller vil gå med dem? Hvordan skal jeg vite det, da? Vet du hva? Vi går i dag. Jeg finner på noe uansett. Jeg ordner billetten, jeg. Hvor da? Kolosseum. Jeg sender deg en melding. Men denne gangen er det til å stole på, altså. Ja, ja. Jeg husker du ikke forrige gang, da? Da kom det ikke. Klart det kommer. Det er 100% sikkert. Faktisk 200. Nå, hva synes du? Ja, det er fint, ja. Hva er det for noe? Sier du ikke det? En krydderhylle? Tenkte det skulle være en overraskelse for Eddie når han kommer tilbake. Hei. Jeg bare lurte på om jeg kunne få en brødskive. Fordi at vi har ikke mer hjemme. Selvfølgelig. Hvis du hjelper meg med denne her først, så... Ja. Kan ikke du lage en brødskive, Johanna? Du kunne ikke være så snill og hjelpe meg å stryke den skjorta. Hæ? Jo, bare legg den der, du. Det haster litt, da, for jeg skal ha den i kveld. Ja, var det noe mer? Ja, det var noe jeg lurte på, men... Jeg må bare si fra hvis det ikke passer, altså, men... Jeg bare lurte på om jeg kanskje kunne få låne... Ja, det nye kaffeserviset ditt. Servise, du? Skal du ha besøk nå? Ja, kan vel si det sånn. Et dammenneske? Jeg var bare et menneske som jeg traff igjen, som jeg ikke har sett på en stund. Ja, ja. Bare ta det, du. Skal du ha... Hei, har du hørt at dere kaller skal gifte seg, da? Ja. Gifte seg var vel kanskje litt sterkt sagt, da. Men det var bare et damemenneske som jeg har truffet igjen. Yes. Det var den der presentasjonsvideoen som Johanna absolutt skulle lage for meg. Har du så beit på den, altså? Ja, så sendte hun den til et sånt... Koblingsbyrå, da. Ja, og Robert, nå må bare si fra hvis du har trøbbel og skal få damer, da. Ja, jeg skal si at det var ganske artig å treffe henne. Hun var jo rene ungdommen. Akkurat passe for deg, da. Nettopp. Ja. Dere skal på kino i kveld? Nei, det går ikke. Går ikke, hvorfor ikke? Nesten jeg hadde lov til å hjelpe Konrad med matten, som vi har prøvd på mandag. Jeg hadde lov til å hjelpe han, så han holdt på å stryke og sånn, så... Men kan vi ikke gå i morgen, da? Men er ikke det greit, Johanna? Det er bra at han hjelper Konrad. Ja, jeg kan bestille billetten i. Ja, da finner du ikke på noe tull i morgen igjen. Noe tull? Jeg kjenner deg. Hva er det, ja? Det ser litt godt ut. Jeg skal hente to billetter til Ringenes herre 10/7. Ja, hvilke nummer er det bestilt på? 22, 48, 63, 15. Ja, det er tre billetter her. Ja, jeg skal bare ha to av de. Kan slette den siste? Ja. Greit. Jeg skal også bestille tre nye billetter til i morgen. Mm. Samme film, samme tid. Ja, på samme nummer? Nei, jeg tar på mobilnummeret. 48, 09,
0612. Ja, men de betaler jeg i morgen. Ja vel, da blir det 120 kroner, da. Ja. Sånn, vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk. Yes. I morgen! Ja, ja, du måtte hjelpe Konrad i dag. Men jeg har nesten ikke fått sovet. Men du må love én ting. Du må sitte imellom oss. Klart ikke. Tenk om han kommer nær meg, da. Tenk om det! Har du fått ny genser, eller? Ja. Blått av yndlingsfargen til Jonny. Det har han sagt selv. Johanna? Ja? Skulle ikke Jonny til Konrad? Jo. Men Konrad er her. Hva? Hvis det ikke er sant, altså. Da? Hva da? Hei, Konrad. Skulle Jonny til meg i dag? Nei, det var noe jeg trodde. Dere hadde ikke noen sånn avtale dere i dag? Dag? Nei, jeg trodde dere skulle lese noe sånn matte sammen. For det var visst en annen prøve mandag eller noe sånt. Matte? Det hadde vi jo på torsdag. Ja, men da var det sikkert bare noe annet, da. Enda en prøve? Ja, sa han det, altså? Ja, men jeg fulgte ikke så godt med, jeg. Ja, okay. Få hilse og se etter hvert her, da. Ja, skal jeg se. Nå vet du om jeg sprigger skikkelig tynt om her, altså. Bra, jeg traff deg, altså. Ja. Du skjønner, sånn jeg har sagt til Johanna at jeg skulle hjelpe deg med matteksten i dag. Jeg vet faktisk det. Hæ? Jeg var oppe hos dere. Nei. Jo. Hvorfor lyver han, da? Kanskje han skal treffe noen andre? Mette, mener du? Kanskje. Jeg visste det! Det går som bestandig! Jeg vet ikke om det er henne, altså. Du, hva er det du driver med? Du kan få den! Jeg kommer aldri til å gå med den! Den er stygg! Nei, du. Ikke tull, den er kjempefin, den! Aldri til å bli sammen med noen. Klart det. Mm. Det er ingen som vil ha en sånn som meg. Ikke tull, da. Du har noen gang sett en mer mislykket person enn meg. Ja? Jeg skal bare si at Konrad var her og spurte til deg. Ja, jeg møtte han. Han hadde visst glemt alt sammen. Ja. Skikkelig sløving. Ja. Men nå da? Skal du ikke hjelpe han likevel? Jo da, jeg måtte bare hente mattebøkene. Du har bestilt til i matfesten. På Colosseum? Ja. Fikk du vite noe? Nei. Han bare fortsetter å nekte. Jeg skal vette for at jeg mette! Hater henne! Jeg hater henne! Rekka, jeg tror jeg vet noen måte vi kanskje kan finne ut på. Finne ut hva? Hva er det han skal? Hva? Du må love ikke tid til en sjel, ok? Nei, men aldri gjør det. Noen vil drepe meg hvis han finner ut. Ok, kom. Så ser han at han er borte. Nå tror han at han har glemt den igjen. Han glemmer nesten hver dag. Inbox? Det er nesten som å lese andres brev. Du, trekker du deg, eller? Neida. Er det noe der? Ja. Kino, ok. 6:30 utenfor Colosseum. Mette. Nei! Søren, han er masse råtten, da! Og så skiller han på Konrad, enda vi hadde avtalt det.
visste det! Jeg kommer aldri til å bli sammen med noen! Du, vil du bli sammen med en som Johnny, eller? En som er så falsk! Skal de sitte der, så skal jeg gå rundt og tenke på det. Jeg er ikke så sikker på at det blir noe, nei. Hvorfor ikke? Det er jo mye som kan skje, da. Han kan bli syk, for eksempel. Johnny syk? Ja, bare vi sørger for at han får meldingen, så. Hvis vi sender en melding og sier at Johnny er syk, så finner de det ut på mandag. Hva som ombestemmer seg, da? Sender en melding om at han ikke er interessert mer? Ok. Ikke så lyst. Likevel dropper det. Johnny. Enig? Jeg vet ikke helt det. Ja, når man ljuger, så kan man ikke vente annet. Har Reka gått? Nei, hun er nede på rommet mitt. Skal du ha godteri nå? Ja, jeg trenger litt trøst nå. Reka ble skikkelig skuffet, altså. Ja. Hun hadde glede som bare det, og så viste det seg at hun ikke kan i morgen heller. Mm. Men da får dere to gå alene i dag. Johnny kan jo gå og se den filmen en annen gang. Bare Johnny ikke dukker opp nå, da. Hei. Jeg skal hente 3 billetter på nummer 22, 48, 63, 15. Enig. Men så skal vi nyte at han står og venter alene. Bare venter. Du, de har allerede hentet de. Hæ? Ja, 2 er hentet og 1 er slettet. Så var det jeg dårlig gjort, da. Jeg har tatt mine billetter og alt. Det er dessverre utsolgt på den også. Hei, Anne. Er du her? Vi ble ferdig litt før enn det vi hadde trodd. Men det hastet sikkert ikke siden vår heller, da. Hvordan det? Ja, siden prøven var jo på torsdag. Ja, men ha en fin kveld, da. Dere passer sikkert innmari godt sammen. Hva mener du? Like falske begge to. Hei. Sitter du her? Hun kom ikke. Hva? Hun kom ikke når jeg skulle treffe heller. Et damemenneske? Ja. Jeg ventet ut på kinoen og sånn. Helt til filmen var nesten helt ferdig. Så dro jeg hjem til henne etterpå. Da ville hun ikke snakke med meg engang. Kvinnfolk. Han er fetteren din forresten kommet. Anders? Ja, han som skulle bo her. Legger du deg aldri, eller? Jo da. Har du hjulpet Konrad? Det var ikke du noe med. Nei. Har dama di gått?
dama mi. Hun kom ikke. Hun pene? Det var en dame her. Åh? Som spurte etter noen. Men jeg tror ikke det var deg, altså. Hun spurte etter en som het Kolbein. Kolbein? Ja, men det er meg, det. De bare kaller meg Kalle, skjønner du. Men det kan ikke ha vært hun her, altså. Hva? Hun var gammel, minst 50 eller noe sånt. Men er det en eksamen, da? Nei, det er først praktisk, og så er det teoretisk etterpå. Oh, ja. Den teoretiske er ganske vanskelig, for da må du svare på 60 spørsmål og sånn. Hallo! Hei! Da var du der, ja. Hei. Kom du nettopp, eller? Jeg kom nå. Kom vist et par dager for tidlig. Rota som vanlig. Men står til? Bare bra. Det er jeg. Jo, det går fint. Vært ut med dama, eller? Nei, ikke akkurat. Men hvor lenge skal du bo her, da? Nei, det blir jo bare midlertidig, da. Til jeg finner noe annet, da. Hybel eller kollektiv eller noe sånt. Jeg skal gå til onkel Kalle, jeg, så vi får gjort i stand rommet ditt. Ja, men det kan hjelpe deg med... Ja, bare bli her, du. Ja, ok. Har du spist, eller? Ja, vi holder på. Hører du spille gitar, du også? Ja. Kunne ta en kveld sammen og spille litt. Ja. Har du mobil, forresten? Ja. Jeg tror jeg har glemt den på rommet mitt, jeg. Jeg skal bare gå og hente den. Ja. På musikkeskolen, og så skal vi spille etter som band her, da. Yes. Tenk til Katrine, du får se han. Jeg skal bare ringe etter mobilen min, ja. Den ligger sikkert et eller annet sted i huset her. Så er han pen, så trenger han ikke være... Var det Johan sin? Glemte vi å legge den tilbake? Kjempetabbe, da. Her! Er ikke det min mobil? Ikke så lyst allikevel. Dropper du? Dette skal jeg aldri tilgi deg for! Johnny! Aldri! Ja, men... Hold kjeft! Du var bare for din egen skyld. Du er alt for god for deg, altså. Jeg skal kverke dere begge to.